Bra. Kom igjen. Heng på. Skikkelig drag, også fotplassering. Skikkelig, skikkelig drag. Kom igjen. Bra, Ingve. Fotplassering. Kom igjen. Der, ja. Kom igjen. Kom igjen. Opp der. Kom igjen. Yes. Dritbra. Yes. Yes. Kom deg opp der. Rolig. Ta det rolig. Kom igjen. Ikke i deg. Yes. Å, fy faen. Takk. Der. Yes. Woo. Yes.